tidenes norske popsuksess sier ha det til fansen. Snart får du møte Morten og Magne fra a-ha. Hun er en travel tobarnsmor. I dag får Merete Hildre drømmedagen sin her i Førkveld. Velkommen til Førkveld. Merete hun er jo godt i gang bak meg her med å få både ny sveis og gode klestips skal hun få etter hvert. Men ikke nok med det, hun skal også få dele studio med to av sine største helter, nemlig Morten Harket og Magne Furuholmen fra a-ha. De får du også møte ganske snart, rett etter dette her. Jeg heter Merete, jeg er 38 år, har samboer og 2 barn og bor i Tønsberg. Jobber som lærer, og da er det greit å kunne bevege seg litt. Så da går det ofte i jeans, litt collegegensere eller litt enkle gensere. Og for ikke å glemme den lange singleten. Jeg synes alltid det ser så fint ut når folk har fått på seg et smykke eller et armbånd, eller sminker seg litt ekstra og ser litt fresh og pigg ut. Det kunne jeg tenkt meg til å gjøre. Hei Merete. Hei. Hei, jeg har også funnet frem litt klær til deg. Ja, så spennende. Når jeg snakket med deg, så var ikke du helt sikker på selv. Du ville liksom bare være hverdagsfin, og ville egentlig bare være fin. Ja. Så jeg har funnet frem litt forskjellig, og her er det litt gøy. Du som er lærer for barn og har barn, jeg er veldig glad i t-skjorter med print. Også med en enkel cardigan utenpå. Da er det annerledes kledd, men det er friskt, og det er litt artigere, og ungene synes det er gøy med t-skjorter med print, sant? Så er det mange som liker best å gå i svart, og du er sikkert en av de. En av de, ja. Og svart kan du også kombinere sånn at det ikke blir så hardt og så kjedelig. Det er et gøy belte i livet. Det er sånne ting som er greit å prøve seg frem på. Og her er enda en enkel variant. Stor hvit skjorte, litt løs, med et artig skjerf i halsen. Det er derfor jeg er her i dag, det er at jeg ser jo hvor tøft det blir med bare litt ekstra. Men jeg er så redd for å kjøpe det. Det er jo ikke farlig å pynte seg til hverdags, det er jo ikke det. Nei, det er og så sant. føler du deg fin, og du føler deg bedre, og da utstråler du selvfølgelig noe helt annet til omverdenen. Ja, det er det som er det artige her, det er å få prøvd litt ting som man ikke hadde plukket selv. Hei Merete. Hei. Hei. Har du det bra? Ja. Ja. Er du spent på hva skal skje med håret ditt? Veldig. Har du spatt ut håret ditt? Det har jeg. Ja. Jeg har hatt langt hår noen år da, men jeg trives absolutt best med det. Ja, Ja. riktig. Så du er rett og slett litt gniten på lengden din? Litt. Det eneste jeg tenkte liksom at ikke kort, Nei. men jeg skal ikke være sånn gnin at du ikke skal få lov å klippe det. Nei, det var akkurat det jeg ville høre. Men selv om du skal få lov å ha lengde på håret ditt, så synes jeg at vi må forandre uttrykket ditt litt. For nå er det rett og slett litt for kjedelig. Ja. Ja. Jeg ser at du har puttet det opp i 2 klemmer her, og det Husmorsspennene er der. er fort gjort i en travel hverdag. Det er det. Men de må vekk. Ja, enkelt og greit. Og det som jeg tenker, det er at du får beholde en god del lengde her bak. Men her i fronten, her skal det skje ting. Og så tenkte jeg for at vi skal sette ekstra litt spiss på det, så skal vi ta et lite felt her på denne siden, og så vil jeg be om å få lov å klippe det kort. Ja, det er litt men det gir det litt valgmuligheter. Sant? Og det samme vil det gi hvis du for eksempel da ønsker å ta dette her, for eksempel opp i en hestehal, eller tvinne den eller lage flette, så vil du få et mye tøffere uttrykk hvis du tør å klippe dette her litt kortere. Ja. Ni studioalbum, 10 verdensturnéer, 8 spellemannspriser, hvis jeg har telt riktig da. a-ha har jo drevet og skrevet musikkhistorier som blekket har sprutet i 25 år. Men nå nærmer det seg slutten. Bandet har avskjedsturnert seg gjennom 15 land på 4 kontinent siden mars måned. Nå er turen kommet til oss her i Norge, og sånn så det ut da de spilte på Ullevål stadion på lørdag.
av Morten Harket og Magne Furuholmen. Velkommen til Førkveld. Takk for det. Takk til. Hvordan var det å stå på scenen på Ullevål, Morten? Det var veldig flott. Det var spesielt også, ja. egentlig. Ja, på hva måte da? Det var en spesiell stemning, rett og slett. Det er vel litt det at det går jo for alvor opp for oss også nå når vi møter liksom hjemmepublikummet her i Norge for siste gang. Så blir jo på en måte alle tekstfrasene som vi har sunget i 25 år, ikke sant? Når du synger Wave Goodbye, så det på en måte veldig mye mer aktuelt. Jeg får det en annen betydning? Ja, det det som skjer, ikke sant? Men hva følelser det som rører seg i dere nå, da? I deg, Morten? Vi spurte hele tiden om det vemodig, blant annet, og jevnt over så det ikke den, det ikke den fargen på flagget, egentlig. Men hva farge det på flagget? Det akkurat, ja, altså, vi har jo valgt rødt, hvitt og blått som avslutning, da. Men når det kommer til vemod, så det noen stikk av vemod som dukker opp plutselig nå og da. Du blir litt rørt, ikke sant? Ja. Altså, av reaksjoner, så blir du på en måte litt fanget av det. Ja. Men dette jo også vår profesjon, så det klart at vi har jo vi har forberedt oss for å gi alt til publikum og virkelig liksom slå på stortromma ordentlig. Det vel sånn sett noe helt spesielt dette at vi kan gjøre det så stort så mange steder i Norge. Det vel kanskje ikke noe annet band som har gjort det. Nei, det over så kort tidsrom. Altså, konsertene selger jo billetter som hakker med. I Bergen for eksempel, så har det aldri vært solgt over 30 000. Nei. Men vi har lagt lista høyt også, så det et kjempesalg i Bergen. Det ikke tvil om, men det fremdeles plass til noen få... Ja, det faktisk... Jeg har plass på scenen ved siden av meg til... Nei, men det noe igjen der. Vi har lagt lista høyt og vært spente på hvordan det ville bli, selvfølgelig. Det utrolig hvordan responsen har vært. Det litt kjipt å feire seg selv hvis ingen kom. Ja. Så vi føler vel nå at liksom, det mange tusen bergensere som inviterer oss til å feire. Jeg hadde følt at jeg måtte komme likevel, men... Var dere på noe tidspunkt engstelige for at ingen skulle komme? Nei da, men vi lagde jo, ikke sant, vi begynte jo med å planlegge året ved å legge avslutningen til Oslo. Og så solgte de konsertene ut overraskende fort på oss, og vi så at det var stort sett internasjonale fans som hadde greid å sikre seg. Altså at på en måte så hadde ikke Norge enten ikke trodd oss på at vi kom til å slutte, eller ikke fått det med seg, sånn at... Det ble som 9. april, altså nordmenn fikk det ikke helt med seg før... Vel, jeg vet ikke om vi skal legge så stor symbolverdi i dette her, men det klart at det en epoke som slutt, og vi synes jo det fantastisk å kunne avslutte det på denne måten. Og jeg tror publikum som kommer også føler at det noe som de tar med seg videre. Altså de var på denne ha-konserten som var først og fremst krigsstemning som preget konserten på Ullevål, heller fred. Det var en det var en utrolig fin stemning, virkelig. Det var det. Det jo mektig med et såpass stort publikum som det. Ja, det må jo være en enorm følelse å stå frem på der med sånne folkemengder. Ja, men også, det må jo sies, altså, når det da hjemme her i Norge da, så det litt spesielt. Det det. Ja. Vi har besøk i studio i dag av en dame som hva skal vi si, litt over gjennomsnittet interessert i a-ha. Hun sitter her borte og blir pyntet og stelt akkurat nå. Merete, jeg tror du må, hvis du kan ta deg tid til å... Jeg trodde du skulle si litt over gjennomsnittet intelligent, men det var... Jo, da også. Så det går an å være over gjennomsnittet a-ha-fan og over gjennomsnittet. Her har vi beviset. Ja, her beviset. Nå har vi ikke noe intelligenstest å slå i bordet med, men du må komme bort her litt, kan du da? Ikke noen midt i en... Det går fint. Ja. Det har vi alltid tid til. Hei. Hei. Hallo. Hei. Du, fortell. Jeg skal klippe videre på. Hadde du regnet med dette når du kom her i dag? Vet du, det her jo 2 drømmedager igjen. Ja. Det helt fantastisk. Det det. Vi sto og ventet på Ullevål i siste liten for å håpe å få det med på nachspiel på lørdag. Men vi fant det ikke. Nei. Altså, jeg hevder fortsatt at jeg var der før deg. Ja, og det jeg så lei meg for. Du har hatt bilder av disse 2 gutter her på pikeværelseveggene. Ja, men der har vi grunnen. Hun kjente oss ikke igjen. Akkurat. Det må det være. Vet du, jeg så det med en gang at det var dere. Men det litt fløt at elevene mine hører her. Men jeg har en sånn kasse på loftet hos mamma med plakater. Sånn bunke med Bon Jovi og a-ha. Bon Jovi og de har sånne, det som så tøft at plakatene jo blank, men de har sånne fine, lodne lepper.
Det helt sykt, men det faktisk sant. Så forelsket var vi i 12-13-årsalderen. Hvordan var det å være på Ullevål på lørdag da? Det var helt sinnssykt. Det var så flott. Det var skikkelig rockestemning, og vi satt på setene her en liten stund, men så måtte vi bare ned og danse. Det var helt supert. Og jeg vet jo at du har jo også prøvd å få billetter til en annen, altså en av de andre AHA-konsertene. Ja. Men ikke... Nei, det har ikke vært veldig lett. Jeg digger jo Hunting High and Low. Når jeg hørte den på Ullevål, så blir det litt sånn tårvått i kroken. Og så tenkte jeg har jo ikke fått tak i billetter til Royal Albert Hall, selvfølgelig, for det var utsolgt. Men er det noe, altså nå bare spør, er det et eller annet dere kan bidra med der som et plaster på såret? Er det mulig å... Vi kan jo ikke si nei nå. Altså, så enkelt har jo dere gjort det for oss. Så nå hører dere med til historien at det kommer nok til å bli en forestilling til av Hunting High. Nå foregriper jeg begivenheten, det skal ganske drøyt her, men bare hold det for dere selv, og ikke del det med noen. Skal ikke si det til noen. Nei. Men uansett så kan vi ikke være dårligere enn at vi tilbyr deg 2 billetter til Royal Albert Hall, siden du nå først er her. Men du kan hende du får et alternativ, og hvis du gjør det, så kan du jo velge hvilken av de du går på. Fantastisk. Du ser i tårene komme her. Det var bra. Jeg skulle klemme Magne. Jeg har fått klem her uansett. Unnskyld, Sanna. Unnskyld. Dette er jo mer enn du hadde håpet på. Det er helt sykt. Mens du... Og det er gledestår, ja. Ja, da tviler jeg vel ikke på. Hvem skal du ha med deg? Det vet du ikke ennå. Nei, det kan jeg ikke si. Nei. Mens du kommer til hekten igjen, så skal vi se litt på et klipp her fra tidligere tider. Så vidt som vi har kunnet bringe i erfaring, så er dette her AHAs aller første TV-opptreden fra 1984. Og her høyt over manesjen så har jeg med meg 3 gutter. Det er gutter dere, ikke sant? Yes. Ja. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpa dere har fra plateselskap og manager og... Ja, håper det. Ja, du er i gang med å hjelpe oss på veien også. Hva assosiasjoner får du når du ser det? Nei, det er helt merkelig. Da er vi på jobb igjen, da. Da er det liksom plutselig, jeg har stått så mange ganger i akkurat sånn. Det er sånn rett inn i en tunnel av og til. For det er så mange ganger, vet du. Så er du i en eller annen by, du vet ikke hvor du er, eller... Så det har vært det er noen sånne blinde zoner av og til. Ja. Jeg tenkte alltid at det var de største dustene som ikke fikk med seg liksom, hvor de var. Ja, I 25 år så har jeg tenkt at liksom, idioter som greier å liksom, si 'Hello Sweden' når du er i Norge og sånn, ikke sant? Ja. Og så greide jeg da selv på Foot of the Mountain, så greide jeg å si liksom 'Hello Birmingham' i Manchester. Ja, og det er kanskje det dummeste du kan gjøre. Nei, ja, det er, altså, det er England Oslo som i Bergen, altså. Ja. Det er verre enn det. Ja, det er sånn 'don't mention the war'. Så det er liksom, det er sånn Spinal Tap moment som alle må ha. Ja, jeg hadde heller ikke trodd det var du som kom til å gjøre det. For å være helt ærlig. Nei, jeg var... Det er ennå litt tid igjen, da. Jeg var i det fjerne hjørnet akkurat der, altså. Så det går an altså, å drite seg ut Det går an å være både intelligent... Nei, jeg skal ikke si det. Det går an å guffe. Ja. Det skjer Folk selv der med de ute, beste. det var et flott øyeblikk. Altså. Folk der ute liker han fyren ganske godt også. De står der ute, og så tenker de at... Plutselig var jeg verdens største Jo, dufus. alle visste hva som hadde skjedd. Og han var jo helt tydelig. Altså, han også oppdaget jo i løpet av noen sekunder at ok, vi er i Manchester, og jeg har sagt Birmingham. Det går ikke an å ta vekk det fra lufta nå. Det er
Det henger her. Men du kom Jeg fra det ble med litt panisk over liksom skryten av Manchester i resten av konserten. Jo, de andre folk sto der og sa nei, bare gå videre. Bare gå videre. Vi tar dette etterpå. Liksom. Vi har altså bedt seerne våre sende inn spørsmål til dere via Facebook-siden vår. Vi har fått inn masse spørsmål, og de fleste, eller i hvert fall 50% av de kommer fra utlandet. Ganske mange italienske, faktisk. Vi kan ta... Vi er litt sure på oss, for vi har faktisk ikke greid å legge Italia inn i avskjedsturneen vår, og vi er litt sånn lei oss for det. Ja, her står det altså at fra Serena Renzi, som skriver dette her, at italienske fans er så lei seg fordi at dere ikke kommer og sier farvel i hennes land. Har dere noe imot italienere eller Italia, spør hun? Er det noe galt her? Bortsett fra Berlusconi? Nei. Overhodet ikke. Altså, Italia var jo et av de landene som var, i hvert fall for mitt vedkommende, morsomst å turnere i. For at det var jo, jeg hadde jo sånn, altså ved siden av at det var spennende å spille konserter, så var det jo liksom en kulinarisk reise. Og utrolig fascinert av Italia på alle mulige måter. Så det handler rett og slett bare om to ting. Det handler om at vi ikke har vært suksessfulle nok i Italia de senere år til at agenter tør å satse stort nok. Vi har en produksjon nå som er en arena/stadionproduksjon. Det koster mye penger, noen må ta risikoen. Og vi har vært villige til å ta vår del av risikoen, men vi har ikke fått... Altså, vi har masse fans i Italia, men jeg tror ikke de agentene føler seg trygge nok på det. Og det andre er rett og slett også at vi har hatt så sterkt påtrykk fra andre steder at du til slutt bare sier ok, vi gjør det der hvor vi vet vi får lov til å komme. Men bare ta jeg har fått inn et ganske morsomt spørsmål her, skjønner du? Det er en som heter Frode Herman Bø som lurer på om det er en ørliten mulighet for at a-ha kan åpne en liten dør. Trenger hjelp til å få Paul McCartney til feie for å synge Yellow Submarine. Vi må få opp ubåten U-864 som ligger med 66 000 kilo kvikksølv på havbunnen. Har dere noen tips? Jeg har ikke nok truffet McCartney for veldig mange år siden, men jeg tviler på at vi skal blande oss inn i... Hvis de klarer å blande inn en kamp for vegetarianere og mot enhver form for dyremislighold, så kan det hende du kommer nærmere i hans tilfelle. Ja, så det er ikke noe, vi skal ikke gi for mye håp om at det kan åpnes dører. Det var i og for seg spenstig angrep da. Det var liksom ikke noe... Det var en sak der som han jobber for, så... All ære og good luck. Ja, og samme til dere. Lykke til videre med de 40... Det var egentlig strengt tatt Ringo Starr som burde komme, for det er han som sang Yellow Submarine. Akkurat. Og det gjør det hele litt lettere. For Ringos markedsverdi er litt lavere. Så der kan hende vi kan gjøre noe. Ok, det er bare å ta kontakt med managementet her etter sending, så kan det hende det finnes en mulighet. Lykke til videre med de 40 neste konsertene til dere tar juleferie en gang ute i desember, og tusen takk for at dere kom i studio til oss. Mitt tips er, hør en gang til på det Magne sa, for han har ofte ganske mange gode ideer. Han har det.